Hei og velkommen tilbake til kanalen min. Jeg har i dag en superkort oppdatering om den siste situasjonen til koronaviruset fra Kina, og som nå sprer seg også i andre land. De siste tallene fra Verdens helseorganisasjon, som fra 2. februar 2020, sier nå at det bekreftet totalt 14.557 tilfeller med koronavirussykdom. Og igjen så nok det reelle antall smittede en god del høyere, for det kan jo tenkes at det mange som får bare mild sykdom og aldri går til legen for å teste seg. De blir jo ikke tatt med i denne statistikken her. På den andre siden så jo det en bra ting, for det kan også bety at det veldig mange som bare får mild sykdom og ikke har noe behov for helsehjelp. De aller, aller fleste av disse 14.557 fortsatt i Kina. Faktisk så mange som 14.411. Utenfor Kina så det 146 bekreftede tilfeller. Dødstallet i Kina nå oppe i 304 dødsfall. Sannsynligvis så det et mer korrekt antall enn antall smittede, for man kan jo tenke seg at det skal litt mer til for å utelate dødsfall som skyldes koronaviruset. Av disse som har fått bekreftet koronavirus, så regner man nå med at over 2000 har hatt alvorlig sykdom. Og den siste nyheten nå jo at det første dødsfallet utenfor Kina har nå funnet sted. Det en kvinne på Filippinene som ble smittet og dessverre døde. Men hun hadde da altså vært i tett kontakt med en som allerede var smittet og hadde blitt smittet i Kina. Her i Norge har vi fortsatt ikke registrert noen tilfeller. Jeg har snakket med infeksjonsspesialister som igjen har konferert med de som har ansvaret for beredskapen for dette koronaviruset her i Norge. Og informasjonen derfra at vi forberedt i tilfelle dette skulle komme til Norge, så har vi klare retningslinjer for både hvordan vi skal håndtere et utbrudd og hvordan disse pasientene skal behandles. Så jeg vil si at totalt sett så det fortsatt liten grunn til bekymring. Det ser fortsatt ut som at dette her et mildt virus som gir en mild og forbigående sykdom for de aller fleste. Noen kan bli alvorlig syke, og det har også vært noen dødsfall. Men fortsatt så tallene heldigvis lave, og vi håper at epidemien snart når toppen, slik at tallene igjen kan gå ned. Det var da en kort oppdatering om koronavirus herifra. Se gjerne på mine tidligere og mer detaljerte videoer om koronaviruset her, og så blir jeg glad om du abonnerer på kanalen min. Ha en fin dag videre!